Over 3000 mennesker fant veien til Alcoa Miljøpark i Farsund lørdag for å være med på åpningen av en ny rekordpark. Verdens største spark, verdens største selbevotte og verdens største kompe skulle avduges. Det er TV Norges stuntreporter Magnus Devold fra I kveld med Ylvis med røtte fra Lista som har satt i gang rekordprosjektet. Han var målløs over det store oppmøtet lørdag. Det er helt vanvittig. Det er jo så mye folk, og jeg har aldri sett så mye. Jeg visste ikke at det var så mye folk i området her engang. Så det var helt enormt. Hva var bakgrunnen for at du satt i gang denne her, dette her stuntet? Jeg er såpass glad i Lista at jeg ville på en måte få flere folk til å skjønne hvor bra det er, og en fin måte å skape oppmerksomhet på noe sånt som veldig mange andre norske småsteder har gjort, er å ha verdensrekorder. Så da tenkte vi, hvorfor ikke bare ha masse verdensrekorder på samme sted. Det er ikke flere rekorder for de, sier her i form. Ja. Ikke akkurat nå, men jeg håper jo at dette her setter i gang noe som får en synergieffekt, at det er jo plass til masse forskjellige ting her. Hva er den gjeveste rekorden? Hva er det for noe? Det er nok... den gjeveste rekorden er nok kompa, tror jeg. For den tok vi fra Lyngdal, og det er noe ekstra med det. Og så er kompa noe jeg forbinder veldig med i stedet. Og så en siste oppfordring fra Magnus Devold. Jeg må si det, jeg blir tøft overvidt over alt engasjementet dere har vist. Og jeg håper det her sett i gang en liten flamme hos dere som gjør at vi kan få flere verdensrekorder i årene som kommer.